Og nå er jeg virkelig nervøs. Ja. Ser du på maskinen at jeg er nervøs? Veldig nervøs. Er det sant? Er jeg mer nervøs enn folk flest? Enn de andre i hvert fall. Hege, angrer du på at du sa ja til å være med i denne programserien? Ja. Syns du alle her er like flinke? Ja. Hege, du har vist deg som en som har medfølelse med alt og alle. Syns du synd på Adolf Hitler? Nei. Har det noen gang hendt at du ser litt ned på publikum fordi de ler av så plumpe vitser? Nei. Eller jo. Unnskyld, nå blir han sint på meg. Hege, hadde du sett noe av det jeg hadde laget før du ble med på dette programmet?